Saltstraumen heter Sundstraumen. Det for å lære noen som heter Saltstraumen. Det kan bli ganske tøft den her. Kanskje tøftere enn Saltstraumen til tidligere. Ja, det kan jo godt. Folk som er sterke. Nå en gang jeg ser båten stå der og stanger ikke å komme igjennom. Ja. Så ser slagskassen som må ha best styrefart. Det var så jævla sterkt her. Det er mange turister som tar inn i siste få båter og gjerne ut i redningsbåten.
ser att det blir, det går bra när vi bakar här. Ja.